Hei på deg! I denne videoen får du spørsmål fra muntlig norskprøve om politikk. Du lærer å si din mening om regler, valg og samfunnet i Norge. Hva bør være gratis i Norge? For eksempel kollektivtransport, utdanning, helsehjelp. Jeg synes at grunnleggende tjenester som utdanning og helsehjelp bør være gratis i Norge. Det gir alle like muligheter, uavhengig av hvor mye penger de har. Utdanning er en investering i fremtiden, både for enkeltpersoner og for samfunnet. Helsehjelp bør også være tilgjengelig for alle, fordi ingen skal måtte lide fordi de ikke har råd til behandling. Når det gjelder kollektivtransport, kan det være positivt å gjøre den gratis, spesielt i byene. Det kan føre til mindre biltrafikk og mindre forurensning. Men det koster også mye penger, så kanskje man kan starte med gratis buss for barn og unge. Andre ting som biblioteker og parker bør også være gratis, fordi de gir folk gode muligheter for læring og fritid. Gratis tilbud styrker fellesskapet og gjør samfunnet mer rettferdig. Burde Norge avskaffe monarkiet? Spørsmålet om Norge bør avskaffe monarkiet er et tema som mange har forskjellige meninger om. Noen mener at monarkiet er en del av Norges tradisjon og kulturarv, og at det gir stabilitet og samhold i samfunnet. Andre mener at monarkiet er utdatert og bør erstattes med et republikansk system, der presidenten er valgt av folket. Argumentene for å avskaffe monarkiet er at det kan være mer demokratisk, fordi alle personer i topposisjoner burde velges av folket. På den andre siden, monarken har en mer symbolsk rolle i Norge og har ikke politisk makt. Derfor kan man hevde at monarkiet ikke skaper store problemer, og at det er et lite kostnad i forhold til den positive rollen monarken spiller i samfunnet. Burde Norge bli medlem av EU? Spørsmålet om Norge bør bli medlem av EU er et komplekst tema. Mange mener at EU-medlemskap vil gi Norge økonomiske fordeler, som tilgang til det indre markedet og samarbeid på tvers av landegrensene. På den andre siden er det de som mener at Norge allerede har gode avtaler med EU gjennom EØS, og at medlemskap ikke nødvendigvis vil forbedre situasjonen. Et EU-medlemskap kan også innebære at Norge mister noe av sin selvstendighet i beslutningstaking, spesielt på områder som landbruk og fiskeri. Norge har en sterk tradisjon for å være et selvstendig land, og mange er derfor skeptiske til å gi fra seg mer makt til Brussel. Totalt sett er det både fordeler og ulemper, og det er viktig å vurdere hva som er best for landet på lang sikt. Syns du kongehuset burde hatt politisk makt? Nei, jeg syns ikke kongehuset burde hatt politisk makt. I Norge har vi et demokrati, og det er folket som velger politikerne som skal styre landet. Kongefamilien har en symbolsk rolle og representerer Norge ved viktige anledninger, og det synes jeg er bra. Hvis de hadde hatt politisk makt, kunne det blitt urettferdig fordi de ikke er valgt av folket. Jeg mener det er viktig at de holder seg nøytrale og ikke blander seg inn i politikken. Bør myndighetene kontrollere all informasjon på nettet? Myndighetene bør ikke kontrollere all informasjon på nettet, da det kan føre til brudd på ytringsfriheten. Folk har rett til å uttrykke sine meninger og dele informasjon fritt, og det er viktig for et demokratisk samfunn. Samtidig er det nødvendig å hindre farlig innhold, som hatprat, falsk informasjon og ulovlig materiale. Derfor bør myndighetene kontrollere enkelte typer informasjon, men på en måte som ikke begrenser personers rett til å uttrykke seg. Internettplattformene kan også spille en viktig rolle i å moderere innhold. Men det er viktig at de gjør det på en rettferdig og gjennomsiktig måte. Bør vi jobbe for at norske familier skal få flere barn? Ja, det kan være en god idé å jobbe for at norske familier får flere barn. En økning i fødselstallet kan bidra til å sikre en stabil befolkning og styrke økonomien i fremtiden.
Norge har et godt velferdssystem, og flere barn kan sikre at det er nok arbeidstakere og skattebetalere til å støtte pensjonister og eldre. For å oppmuntre familier til å få flere barn, kan myndighetene tilby bedre støtteordninger, som utvidet foreldrepenger, barnehageplasser og fleksible arbeidsforhold. Samtidig er det viktig å respektere at familier skal ha frihet til å velge hvor mange barn de vil ha, uten press fra samfunnet. Bør politikere bruke sosiale medier? Ja, politikere bør bruke sosiale medier. Det gir dem en direkte måte å kommunisere med velgerne på, og dele sine meninger og politiske programmer. Sosiale medier gjør det lettere for folk å få tilgang til informasjon og delta i debatter om viktige samfunnsspørsmål. Det kan også være en plattform for å høre på folkets meninger og få tilbakemeldinger. Samtidig er det viktig at politikerne bruker sosiale medier på en ansvarlig måte, uten å spre falsk informasjon eller negative kampanjer. Sosiale medier bør ikke erstatte tradisjonelle møter og diskusjoner, men kan være et nyttig supplement i politisk kommunikasjon. Bør pensjonsalderen på 67 år senkes eller høynes? Pensjonsalderen bør sannsynligvis høynes, ettersom folk lever lenger og er sunnere i eldre alder. Med en høyere levealder er det viktig å sikre at pensjonssystemet forblir bærekraftig, slik at det er nok ressurser til alle pensjonister. Samtidig er det viktig å ta hensyn til at noen yrker kan være mer krevende, og for disse gruppene kan det være fornuftig å opprettholde en lavere pensjonsalder. Hvis pensjonsalderen heves, bør det også være fleksibilitet, slik at folk kan velge å pensjonere seg tidligere hvis de ønsker det. Det er viktig at pensjonsalderen balanserer både økonomiske behov og den enkelte arbeidskapasiteten. Bør Norge avskaffe vinmonopolet og tillate salg av vin i butikk? Spørsmålet om Norge bør avskaffe vinmonopolet og tillate salg av vin i butikker er et tema som skaper mye diskusjon. På den ene siden mener noen at vinmonopolet er unødvendig, og at salg av vin i vanlige butikker vil gjøre det enklere for folk å kjøpe vin. Andre mener at vinmonopolet bidrar til å kontrollere alkoholforbruket og redusere negative konsekvenser som alkoholmisbruk. Vinmonopolet har et ansvar for å selge alkohol på en forsvarlig måte, og mange mener at det hjelper med å beskytte folkehelsen. I tillegg er det en viktig inntektskilde for staten. Å tillate salg av vin i butikk kan føre til økt alkoholbruk, noe som kan ha negative konsekvenser for samfunnet. Er det staten som skal bestemme hvilke vaksiner man skal ta? Ja, det er staten som bør bestemme hvilke vaksiner man skal ta, fordi vaksinasjon er viktig for folkehelsen. Staten har ansvar for å beskytte befolkningen mot smittsomme sykdommer og sikre at folk får tilgang til nødvendige vaksiner. Gjennom nasjonale vaksinasjonsprogrammer kan staten sørge for at alle, spesielt barn, blir vaksinert mot alvorlige sykdommer. Samtidig bør det være informasjon og muligheter for folk å stille spørsmål om vaksiner. Selv om vaksinasjon er frivillig, er det viktig at staten gir klare retningslinjer og anbefalinger for å hindre utbrudd av sykdommer i samfunnet. Har Norge et velfungerende demokrati? Ja, Norge har et velfungerende demokrati. Landet har frie valg, og alle borgere over 18 år har rett til å stemme. Det finnes flere politiske partier, og makten er delt mellom regjeringen, Stortinget og domstolene, noe som sikrer en god balanse. Ytringsfrihet og pressefrihet er viktige verdier i Norge, og folk kan fritt uttrykke sine meninger uten frykt for straff. I tillegg er det et høyt nivå av tillit mellom innbyggerne og politikerne, noe som styrker demokratiet. Selv om det er utfordringer, som politisk polarisering, fungerer demokratiet generelt godt og gir folk muligheten til å påvirke beslutninger i samfunnet. Hva bør være aldersgrensen for å kjøpe alkohol?
Aldersgrensen for å kjøpe alkohol bør være 18 år for lett alkohol som øl og vin, og 20 år for sterkere alkohol som sprit. Dette er fordi unge mennesker ikke er helt utviklet fysisk og mentalt, og kan være mer utsatt for de negative virkningene av alkohol. En lavere aldersgrense kan føre til økt alkoholbruk blant ungdom, noe som kan ha helsemessige og sosiale konsekvenser. Samtidig er det viktig at voksne har frihet til å kjøpe alkohol på en ansvarlig måte. Ved å ha en aldersgrense på 18 år for lettere alkohol og 20 år for sterkere alkohol, kan vi beskytte ungdommen samtidig som voksne får tilgang til alkohol på en kontrollert måte. Hva syns du om 18 års aldersgrense for å kjøpe tobakk? Jeg syns at 18 års aldersgrense for å kjøpe tobakk er en god løsning. Tobakk er skadelig for helsen, og det er viktig å beskytte unge mennesker mot å utvikle vaner som kan føre til alvorlige helseproblemer senere i livet. Ved å ha en aldersgrense på 18 år kan vi redusere tilgangen til tobakk for ungdom, som kanskje ikke er i stand til å forstå de langsiktige konsekvensene av røyking. I tillegg gir det tid til at folk blir mer bevisste på helserisikoene ved tobakk før de tar et valg om å begynne å bruke det. Det er også viktig at samfunnet støtter røykere som ønsker å slutte. Alt i alt er 18 års aldersgrense en fornuftig måte å beskytte folkehelsen på. Hva syns du om sukkeravgift? Jeg synes sukkeravgift kan være en god idé for å redusere sukkerforbruket i samfunnet. Høyt sukkerinntak kan føre til helseproblemer som overvekt, diabetes og hjerte- og karsykdommer. Ved å sette en avgift på sukkerholdige produkter kan folk bli mer bevisste på hva de spiser, og kanskje velge sunnere alternativer. Inntektene fra sukkeravgiften kan også brukes til å finansiere helseprogrammer og informasjonstiltak. Samtidig er det viktig at folk fortsatt har valgfrihet, og at avgiften ikke blir for høy, slik at det går utover vanlige forbrukere. Alt i alt kan sukkeravgiften bidra til et sunnere samfunn. Hvorfor er det viktig å stemme ved valg? Det er viktig å stemme ved valg, fordi det gir oss muligheten til å påvirke beslutningene som tas i samfunnet. Valg er en grunnleggende del av demokratiet. Og gjennom å stemme kan vi velge de politikerne som representerer våre interesser og verdier. Når folk stemmer, viser de at de bryr seg om samfunnsutviklingen og ønsker å ha innflytelse på viktige saker som utdanning, helse og miljø. Å delta i valg er også en måte å sikre at makten ikke blir konsentrert i hendene på en liten gruppe mennesker. Hvis ingen stemmer, risikerer vi at beslutningene ikke reflekterer folks ønsker og behov. Derfor er stemmegivning en viktig rettighet og ansvar for hver borger. Hvilke oppgaver syns du staten skal ha, og ikke ha ansvaret for? Jeg mener at staten bør ha ansvar for viktige områder som helse, utdanning og velferd. Dette er grunnleggende tjenester som påvirker alle innbyggere, og staten har ressurser til å sørge for at alle får tilgang til dem, uavhengig av inntekt. Staten bør også ha ansvar for infrastruktur, som veier og kollektivtransport, for å sikre at samfunnet fungerer godt. På den annen side bør staten ikke ha ansvar for private virksomheter eller personlig økonomi, som investeringer eller valg av forbruk. Det er viktig at folk har frihet til å ta egne valg på disse områdene, men staten bør regulere for å sikre rettferdighet og likhet. Hvilken styreform mener du er best for et land? Jeg mener at demokrati er den beste styreformen for et land. I et demokrati har folk rett til å velge sine ledere og påvirke viktige beslutninger som angår samfunnet. Dette gir innbyggerne frihet og rettigheter, og sikrer at makten ikke er konsentrert i hendene på én person eller en liten gruppe. Et demokratisk system fremmer også åpenhet, ansvarlighet og rettferdighet, slik at politikerne må ta hensyn til folkets ønsker og behov.
Selv om det er utfordringer, som politisk polarisering, gir demokrati innbyggerne muligheten til å være med på å forme fremtiden.